Vi har hatt det bra, og alle har lekt sammen. Og vi har hatt det fint utenfor og på banen. Vi har for eksempel syklet til byen og gått og spist god mat. Vi har gått rundt og lekt og syklet og herjet og ja, gjort en gøy ting. Preview.